Det er der, det. Vi kan jo bare ta en kort titt på kjøkkenet, så du får en lite innblikk av leiligheten. Det er jo en veldig luftig leilighet, dette her. Ja. Var det Solbakken? Solbakken, ja. Ja, du syns det? Det var hyggelig. Hvor lenge ønsker du eventuelt å leie her? Litt avhengig av at det er stabile leietagere. Ja. Nei, nå... Jeg skal ta et friår nå og bare jobbe litt. Men jeg skal fortsette på Blindern. Akkurat. Du er den akademiske typen, ja? Ja, jeg har bachelor der, så... Akkurat. Men det var jo fantastisk. Du vil kalle deg en bokorm da, kanskje? Ja, jeg kan studere. Ja, men det er fantastisk. For du forstår det at man leier en leilighet som dette her, så leier man også ut på visse betingelser. Ja. Som du sikkert forstår. Mm. Og jeg har, ja, hva skal jeg si, jeg har en sønn som bor i etasjen over. Ja. Han heter Benjamin. Mm. Han er en fantastisk fyr, akkurat sånn som sin far. Mm. Men han har et problem med det annet kjønn. Altså damene har en tendens til å... Jeg vet ikke hva som skjer, men de løper litt unna når han kommer. Så jeg kunne tenke meg da å få tak i en person som kunne lære ham opp litt og omgås. Det er annet kjønn, hvis du forstår. Og få han til å ta del da, i livets kjødelige gleder. Og få brakt ham da, til høyder som han ikke har blitt brakt før, rett og slett. Og det er da en person som jeg har tenkt at kunne bidra til det. Vet du hvem jeg snakker om, Solbakken? Det er deg, det, Solbakken. Du og han kunne kanskje funnet en slags kjemi. En slags stemning på kveldstid. Kunne det være noe, Solbakken? Jeg er egentlig bare interessert i en leilighet, liksom. Egentlig ikke noe mer. Han er rask å lære opp. Jeg var selv i treg, jeg må innrømme det i starten, men så kom jeg som en kanon når jeg først forstod hva dette gikk ut på. Ja, jeg vet ikke akkurat om jeg er interessert i det her, dessverre. Jeg har kjæreste og sånn, så... Da tror jeg bare vi... Benjamin, kan du komme ned? Benjamin!